Fint. Jeg liker det som en blom. Ja. Husker man var liten, så når mammaen var oppe og skulle ta igjen den sykkelhjelmen, så skulle man nødde seg sånn. Det var viktig å bli kløp på dine haka. Herregud. Å nei, jeg tenker! Herregud, Rotterdam! Nei, nå var det rundt igjen. Ja, ikke da, ikke falle sånn! Det aller verste som jeg trodde er at jeg ikke skulle klare det hele tatt, som du nesten ikke klarer det hele, men du hopper ut. Herregud! Da så jeg på meg at da ryker den selen, for det gjør de aldri, men det skjer sikkert når jeg gjør det, og så hadde vi splattet i 10.000 per time. Nei, æsj! Jeg stoppet opp hele trafikken her da, jeg tror jeg laget det sceneshowet, jeg stod skrek. Jeg hadde ikke gjort det hvis ikke du hadde gjort det. Ja, det er sant. Men hva faen? Marika, gøy, ass. Ja, Marika. Nei, der er det borte da. Det er litt tøffere enn sånn, så. Det er liksom inne i skauen. Det er sånn her stier som er bygd opp. Men tuller du? Jeg er så gøy for sånne ting. Det er å gå fast på. Det er også brems med høyre arme. Ikke brems med venstre. For da er forhjulet, da går det på trynet. Ja. Brems bakhjulet. Forhjulet er vel høyre, er det ikke? At du rekker spørsmålet smartest av Therese, og så meg, og så Mari. Det her er ikke helt min greie nå, men det er bare å kjøre på. Føler du det er sikret nok, eller var det noe du mangler? Jeg skulle gjerne hatt en tusk. Jeg tenkte om jeg faller på den sånn, au! Det er vondt selv om man er jente, det, ass. Da blir vi i hvert fall jente. Ja. Men ikke jeg var det som før. Jeg var jo så redd at jeg dreit meg ut, da. Men det er så bra at du kom deg ut og bare gikk av sykkelen, liksom at den var sånn forgiftet, liksom. Du bare, stå med sykkelen her. Men fy faen, det er jo så sykt adrenalinkick. Det kan kjøre litt fort til neste sving, da. Ja, men herregud, jeg hyler jo, så er jeg jo livredd. Jeg gleder meg til spa, jeg. Nei, skal vi gase på nå? Mari først, eller ikke? Da kommer vi ned. Eller ikke. Nei, ok. Åh, deilig! Jeg skal slappe litt at det er den beste aktivitetsdagen ever. Det er som vi sa, klokken er 3:30. Og vi har gjort masse. Vi har rukket ridning, vi har rukket klatring og downhill. Og lunsj. Og lunsj.
Jeg har lunsjet på sykler. Ja. Ja. Du elsker jo å sykle, Marie. Hva synes du om syklingen? Jeg tror at jeg litt lei meg egentlig for at jeg ikke gjorde det en gang til. Ja, det tror jeg har vært gøyere hvis jeg bare kjørte en runde. Det har vært kjempemorsomt å kjøre en runde til, så det angrer. For da vet du hva som venter deg. Ja, så angrer jeg litt på nå, for jeg hadde liksom hatt litt mer kontroll, tror jeg. For at det var så nytt, og jeg tror ikke jeg sitter på en sykkel på 6-7 år, og det uten å tulle, liksom. Og da hadde man først sett på en sykkel, så skal man rett ned, liksom. Så blir jeg dratt tilbake, da. Nettopp nyspreier. Vi må hilse deg ordentlig. Jo, hei. Hallo. Hei. Har du hatt en fin dag? Ja, veldig. Ja, vet du hva? At jenter som litt sånn vågale, jenter som våger å synes og være med som nydelige, flotte, flotte kvinner, skal få lov til å få et glass med kava. Oi. Jeg jo en gammel ringrev. Så jeg har vært faktisk så driftig at jeg har fått til å skape min egen kava. Og denne har en veldig god kvalitet. Klart det. Og, ja. Du vet, jeg har drukket mye bobler i livet mitt, så vet det her ikke noe spøk. Vi vet hva bobler både gjør med oss, og hva vi fortjener. Så jeg tenkte at dere skal fortjene og smake på denne, og så må dere være helt ærlige da, om dere liker den eller ikke da. Se, der har du gjort feil. Ja. Det har jeg gjort med på før. Snu flasken. Ja. Åh, så deilig! Hva dere har dere gjort i dag da? Har vi ikke gjort. Vi har vært opp siden grytidlig. Vi har ridd, vi har klatret, og vi har kjørt downhill. Ja. Og rukker lunsj mellom deg. Dere har? Ja, vi har bare hatt en helt fantastisk gøy dag, som har vært så innholdsrik. Med ting man ikke gjør til vanlig. Ja, absolutt. Det har vært greit. Ja. Kjempegøy. Har det vært utfordrende, eller? Ja. Vi har brutt mange barrierer i dag. Personlige barrierer. Så flott, da. Det ting som ikke farlig, men som man bare må stille i hodet på at, hallo, du dør ikke. Ja. Man må hoppe ut i det. Ja, ja. Bokstavelig talt. Jo, men det viktig å faktisk våge. Det altså utfordre seg selv, utfordre sin egen grense. Men en trenger jo ikke gå så langt heller alltid for oss å gjøre det. Man skal ikke presse seg til å gjøre ting som man ikke ønsker, men livet jo fullt av muligheter. Jenter, vær så god. Takk. Vi skulle ha hatt et glass til hva de gjør. Ja, vet du hva? Det glemte vi.